Velkommen til Strømmen verksted. Her vil du bo midt i hjertet av Strømmen, med nærhet til absolutt alt. Kun 3 minutter utenfor leiligheten har du tilgang til Strømmen storsenter, med alt av forretninger og kaféer. Du har togstasjon og idylliske Sagelva med flott turvei. Ønsker du mer informasjon om Strømmen verksted, så gleder vi oss til å ta deg imot på vårt visningssenter på tomten. Da er det bare å ta kontakt med oss.